Kommer Sparta plutselig inn mot toppen der nå. Hagberg fram til Lindahl, og Kåre ligger på tid, og så tar Knelsen Kåre. Dion Knelsen der framme på, og rett ut der. Første avfunning.
Stian Knutsen med ett trapp igen och skårer. Dramatiken fortsätter i Farta by. Ja, det är det. Vi är på mitt jag såg inte röst på dem. Ja, det är på Jocke Lære som bra skårer. Vennerstrøm han siste. Kommer Knutsen. Knutsen til Ørnatt. Og det går! Nei, har du sett? Har du sett på baken? Dette her må være skrevet.